egoist? Arrogant? Nei. Jeg spiser og søver så mye som mulig. Resten av tiden trener jeg knallhardt. Jeg springer, svetter, vanner og skriker. Kjemper mot smertene. Jeg er en 25-åring som aldri går på fest. Jeg trener. For hvem? For meg selv? For familien min? For Norge? Ja, for oss. Det var vanvittig deilig å være noen meter foran.